Vel over på andre siden av vattnet, vi klar for å møte Preikestolen Fjellstue sin mesterkokk. Det her ser jo veldig proft ut. Ja, skal kose oss. Her har vi Morten som har OL-sølv fra kokkelandslaget. Og du jobber på Bagatell, og så har du vunnet det norske måltid. Ja. Du har vunnet det måltid, og jeg ser jo at det her også et vinnende måltid vi har foran oss. Satser på det. Ja. Hva det du har tenkt å servere? Vi skal starte med kveite, lettrøkt kveite fra Hjelmeland. Det her? Som bare er blitt kaldrøkt, som vi skal grille. Som vi skal ha med litt tangmelde. Det er en grønn plante som vokser helt med fjæresteinene. Så deilig. Og så skal vi ha litt avruga kaviar på toppen, og et posjert vaktlegg fra tau. Etterpå? Så skal vi ha vildsau. Ja, nå må jeg jo si at det her er jo veldig finurlig. Det er rett og slett hele sauen uten bein. Den er konfitert først, ja. Så den er lagt i olje ja. På 63 grader, sånn at den egentlig er ferdig. Men så skal vi bare få stekeskorpe og litt krydder på. Og det her er vildsau som Ja, som trasker rundt på Marøy og holder gresset nede. Det liker vi. Ja. Da skal vi ha en rotpuré, så det er litt forskjellige rotgrønnsaker som bare er helt grovt. Og så er det noe sulta kålrot i appelsin, som da blir saus. Ja. Og så skal vi etter hvert lage en dessert med plomme og hvit sjokolade. Så bra! Skal vi begynne da med forretten? Ja. Du har litt olje på det. Sånn. Jeg elsker jo å grille mat. Det blir liksom noe spesiell smak. Og grillet kan du gjøre året rundt. Det er liksom like kjekt uansett. Så jeg pakker aldri vekk grillen. Se da. Det er også ganske dekorativt. Nå sier du at fisken kan gjerne være litt rå. Ja. Jeg føler jo det når vi vokser opp. Ja, ja. Da skulle all fisk være gjennomsteikt eller gjennomkokt. Ja, det skulle være, det skulle ikke være tvil om at den fisken var død. Og da blir det jo veldig trist å spise fisk. Ja. For da er det ikke, det er ikke noe morsom opplevelse. Men vi har jo blitt flinkere. Så du mener at det er grunnen til at ikke Det er derfor jeg ikke likte fisk i hvert fall. Ja, fordi at man tilberedte den feil. Og det er mange noe som ikke liker fisk, så er de på restaurant, og så er de i en eller annen setting tvungen til å spise fisk. Ja. Og så liker de det. Det. Og det har jo litt sammenheng. Ja. Oi, oi, oi. Så bra. Sånt. Så kan vi ta den her i bånd. Flytende, se. Så må vi ha god skje med det her. Det var helt godt, helt godt det også. Sammensetningen av smaken er som helt rå, da. Posjert vektlegg, så har vi litt grønn olje. Ja, det var fargen sin, det. Så litt erteskudd på, for det er liksom, det er sånn ertepreg. Ja. Ja. Ja, du får smake. Om jeg skal, ja. Nå kjenner du den saltpreget fra tangmelden. Det er ganske... Hvis du har smakt nesle, så er det ganske likt med litt annet preg, men det er... Altså, jeg føler liksom ikke at jeg har noen ord, da. Jeg har bare lyst til å spise mer. Det var helt fantastisk gode smaker sammen. Men er det mulig å... Få deg til å lage mat her for andre også, eller? Eller er det bare jeg som får det? Nei, vi kan rigge masse forskjellig her ute. Vi har jo enkle konsepter, men vi kan jo servere mat til grupper opp til 8 personer. For å kunne sitte inne. Vi har hatt matkurs her også. Ja, det er drømmen da. Det er det jeg får nå, føler jeg. Yes, da er det vildsauen vår. Så den skal vi... Som er rullet. Ja, så nå har vi litt tyssing på her ennå. Ja. For han har en tendens til å kunne sprikke opp i skjøyten. Holde fast. Ja. Ja. Så skal vi ha litt salt og pepper på. Er det sånn at du gnir det litt inn, eller bare legger du det opp? Ja, nå kommer jeg til å gnir det, eller så detter det bare av på grunnen her. Det er litt som at det må man gjøre, liksom. Tafse litt er viktig, det. Man skal alltid lukte, smake og tafse litt på maten. Sånn. Ja. Så skal vi bare flikke de på her. Ja. Sånn. Så tar vi salter og pepper litt. Ja, du kan få ta salt, du da. Ta salt, jeg da. Hva skal være? Sånn. Litt til. Litt til.
Det er ganske tjukke stykker, liksom. Ja, som Maldon er ikke så kraftig. Og så her ligger jo poteten og varmer seg i sølvfolien nedi bålet. Sånn, perfekt. Ai, ai, ai. Så nå er det jo egentlig veldig gunstig hvis den har lokk, egentlig. Jeg legger på et lokk. Nå har vi ikke det på den her. Nei. Så da kan vi bare gjøre sånn. Oi, det var veldig smart da. Så her er det en rotstapper som varmer seg. Der. Men det passer jo godt med rotgrønnsaker til lam. Ja. Er det soppen da? Da er det soppen. Da steker vi under etasjen her. Ja, det er sånn det er, ja. Sånn, men da skal vi begynne å legge opp det her. Plommer? Plommer. Er det plommer fra Hardanger? Ja. Yes! Endelig! Riktig sted. Det har vi sultet på forhånd. Så skal vi bare varme opp sammen med litt av sukkerlaken. Så du har store, fine plommer da. Så de har bare delt de i to, tatt ut kjernen, lagt de sukkerlaken 50-50 med litt krydder. Litt krydder? Vanilje og stjerneanis. Å, så deilig. Bare få litt temperatur på det, og så skal vi da ha litt hvit sjokoladekrem. Hvit sjokolade crumble og ja, noe marengs på toppen. Ordentlig mat. Ja. Når maten er klar og solen er gått ned, er det fint å trekke innendørs for å spise. Basecampen har en charmerende lite hytte med perfekt utsikt. Sånn. Et stykke pølse. Sånn. Hei. Ser veldig bra ut, Morten. Dette ser jo for bra ut til å spise. Drikke te? Ja. Fjellvin! En Barbera d'Alba fra Malvira i Piemonte. Skål da! Ja, skål! Kjempebra! Velbekomme. Fantastisk, altså jeg tenker litt sånn, jeg. Fantastisk kokkeferdigheter. Mm. Mm. Det var godt! Lykte kokken maten. Det er godt med vilsau. Alt er godt med vilsau. Men så beskjeden, vet du, det var nydelig. Ja, det var det. Mm. Og den sausen, kjempegod. Kjempegodt kjøttet. Mm. Det kjøttet er jo fantastisk. Men fin utsikt her da. Ja, så jobb og jobb da. Hvit sjokoladekrem. Karamellisert hvit sjokolade. Pikajus. Det må aldri være partaller, det er veldig viktig. Ja. Sånn. Så god. Hei. Mm. Mm. Gode. Pikekyssene, sammen med dem. Ja, sånn der varmen fra plommene. Ja, det er også det. Så har vi noen eplesider fra Hardanger, som kan funke til dessertet. Hei. Hvor i Hardanger? Jeg blir litt nysgjerrig. Bleiegard. Bleiegard, det er jo i middelbar nære til mitt opphav. Ja. Opphavsgard. Ja. Skål. Tusen takk for et nydelig måltid og fantastisk tur og opplevelse her. Like så. Det har vært kjekt å ha besøk. Yes. Og jeg kom igjen. I neste episode tar vi turen til Haukeliseter fjellstue. Da skal vi på tur i høyfjellet og lage mat i lavvo. Bare å følge med. Nei, det skal vi holde. Det er bra.